BBC and in this Huh? Earlier than BBC, bro. For B. BB. Q? For. Oh, sånn, ja. BB. Se. Nei, BBQ, men da. Ja. Går vi helvete spille Dust 2, baby? What? Det Dramatisk. Det anti-OP. Nei. Q. I don't have barbecue sauce. Well, then you have X-Max trouble. Where is Kareem? Can you farge it? Long. It is probably lousy. You just let them go, let them go. Push. I died. Died to leave the tail. Hvis vi blir jo skrattar du, forlorar du på, ja. Har du helt sett ut jævlig nær mikken nå? Nei. Hvorfor hører du meg selv? Hører du meg jævlig godt? Ja, ja. Sånn, lenger unna. Sånn. Har du lyden fra PC-skjermen nå? Nei, helt sett det. Da bare... Yes. Det er sånn. Takk. Pusse opp. Kom. Jeg skal drepe deg med min PC. Vi må. Ja. Long. Kjær long. Or B. 1B. BP. Jeg så en pit. Åh, jeg tok en! What? Hæ? What the fuck? Jeg er nøttig. What the frick, skjønner? En close? Ja. Er det så close det kan bli? Han er inntil veggen. Den var køtt, Du tapper min. Du hittet den. Du burde jo ta fra en pistol. Steppen er viktig, altså. Nå? Hvor kan du gå opp her, da? Ikke uten boost. Jeg har reaksjon på sikt, men ikke på skyt. Sad life. Har du så bussen? Jeg er litt dårlig på den. Skal jeg putte deg? Nei, jeg har Dio. Nei, ok, fikk det. Puss meg, Blu. Ok. Flashby? To klasher B. Er ikke så. Jeg tog meg til lower. Six is one shot. Mid, one mid. Short. What's mid? Okay. Mid and short. One more mid, help me. Purple, help me. I think. Fuck, man. He's low.
One come in B. Two. Hello? Bomb B, bomb B. Nice. Oh. Nice. Okay, okay. Snacka jävla hit. Someone wants this color. Yeah. Here, thanks. Så thanks för giganten. Vi kunde få en tanks utan giganten. Jag tror jag brukar inte sånt. Ja. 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 I'm a Molotov. One B tunnel. Three B tunnel. One Bombi, load. Bombi. LT, LT. Förlåt, jag har A-hjälp med idrotta. Jag hittar vad jag gör. Okej. Nice. Jag nejder den här. I guess. Ja, du fick assist på första, eller? Jag fick assist på en. Gång lång. 7 assister. Do you mind if I molotov? Let's get this over with. Damn, 10, see ya. Fuck. Carlo? Hvis dere ikke skikker to rom nå, og det er ikke to rom, så kommer det bli litt masse. Så han är med. They are going B also there. What? Holy shit! Excuse me, sir? Say again. Holy fucking shit. Wow, that's a clip worth it. Can I have a drop clip? Okay. That was ganska fint, alltså. Jag menar det var jag tror han stressar som fan. Han det kändes som det var ganska heldig. Kanske han var lav men det var very nice. Jag syns det för nu. Vad ska jag snöja? Rushing B, rushing B. Sherry. Jag måste ha en ny då. I'm all low, I'm all low. I'm probably gonna go lower a little bit again. LT, LT. Nice. Well, I'm at the sound. Fuck off. I got luck, man. Jag testar om. Jag är av. Jag är gen. Han kommer till skadetroppen. Here we go again. Scared, scared. Yeah, boy.
Jeg har jævlig weak mid, da. Er det weak mid? Ja, vi har ikke mid. Weak short også, eller? Short, maybe. Yeah, I sure, I sure. Yeah, I sure. Purple, can you watch mid? Kind of. Molling, I sure. Oh, fuck my name. Flash low. Short. Smoke. Go on. Short. Holy. Oh, say, say. How do you miss these shots? What the f***? Han står der, han står der, han står der, han står der. Gud, du sa han mista skuddene her, det var så sykt. Hvordan skal vi kjort? Wow! Han andre som den, han hadde mistet flere ganger, men tydelig så klart det bom. Oi, jeg får ikke kilsa. Men again har mye peng, så jeg bare sier again, gimme again. Gimme a weapon again. Jeg har råd til å kjøpe noe der nede, stopp. Idiot. Holy. Nå er jeg flame. Nice. One more, hi. Bomb job, A-shot. Bomb job, A-shot. Short? One more high me, one more high me. Flashing high me. Short? Yeah, one short, one short. Oh, what the fuck? What the? Help short me? Holy shit. Nice, stop it on me. Mid-off, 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 mid-off. Okay. Nice, get it up, get it up. Se på han, og så gikk han. Se på meg, ikke faen. My babies. Crouch for me. Crouch for me, babies. What? What? You want what? You want a drop? No, he doesn't. Thanks. EVP. Han bare sank sammen. Hvorfor går vi alle sammen her, fuckings drittunga? Nå har vi ingen mid. Kan noen gå mid? Jeg kan ikke gå mid mer ved drittunga. Scouting in the tunnel. Flash long. Okay, the finger. High me, that's one. Hey, sorry, sorry, sorry. CT me. CT, CT. He's slow, he's slow. Fuck, 6 HP. Sorry, dude. Nice one. Oof, oof, oof. You don't know you. Oof, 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 oof. How to not kill someone. Do me.
Den nu. Let's go, let's go. Yeah boy. You wanna play long? Oh. Lapp och flashes low. Just. Just. Go go go, just. Keep dead. Keep along. Okay. One tunnel. Mid light. Get a smoke shot. Fucking hacker, he's a hacker. Hit him with the he's a hacker thing. You see him? I thought it was nine. Oh, that's not good. Oh, that was so accurate. Oh, but there is a I'm happy. Klokka 4 så egnet mitt på plass. Ja, klokka 4 så egnet mine skrift. Klokka B, fucking B. Det kan være en veldig obvious talk. Jeg tror han kommer til rusher siden de ikke skjøter mitt. Midsmokk, midsmokk. Mid to B? 2 mid. Yeah, hide, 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 hide. 3 mid. Smoke the door, smoke the door. Flashing back. Team, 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 team. Flashing. Planting. Sånn seriøst lot den plante. Fucking dritt teamet. Garbage. Vær så snill, Fugnus. Hei, litt fyr. Det der var litt sånn Korea. Hoppa opp. Hei, du! Hallo! På deg. Hallo. Do you want to play, play? Uff. Oh, jeg mistet hele limen der. Flash. You okay, man? Yeah. One shot. Bomb short. Short. Inside. He's looking forward short. He's long, long.
can't destroy. He's going one. He's in pit. You sure? Ah, no. Don't die, don't die, don't die. Nayako! Broken feelings, bro. Broken feelings, bro. Har vi ingen AWP, da tar jeg innsats. Wow, okay. Be rush? Jeg fikk 2 stykker, vel? Altså, var det molotov der som tror jeg brent litt, folk? Nei, jeg kan huske ikke. Nei, jeg bare synes sånn. Det er dårlig synes, liksom, folk. Tagg han. Nei, hvis jeg tagg han, så er det... Tagg. Hallo? Pistolen. Nei, nei, nei. Where, where, where? Outside. Den forventer aldri. Nei, nei. Er vi blind? Er vi blind? Ja, det er vi. Det valget hans der, jeg skjønner ikke hva han der finner. What? Han er fortsatt. Nei, ikke teamet noe, jeg sa han andre fyren. Ja, han er med sånn. Have you ever seen the rain? Skratta bort eller annet. Solvei? Hei. Jeg sier sånn sykt. Oh, fuck that. Oh man, someone go B, someone go B. Flash you on. Vi skal fyre hjemme også. Litt en syk spot. Step long. Where? Step long. He's going. Yeah. Up long. Too long, maybe. Up mid. Short. Don't die. Call-outen Don't Die er den sykeste call-outen jeg har gitt om i livet mitt. La. Det er så informert. Er vi dårlig, eller er vi dårlig? Hallo? Nice. One more? Nei, det er ikke. No. Å, det er. Gå til venstre. Vi ser... Nei, der ja. Nei, høyre. Ok, ja, opp til venstre, ikke sant? Du kan ikke boost opp der, right? Du kan hoppe deg selv, men ja. Hvis du går opp på meg der, med AVP, så har du dritsykt spot. Få se dem. Rellet. Ok, jeg jobber igjen. Tenner du våpen? Nei, ok. Neida. I need an M4. Ja, han trenger meg. Jesus. Flash.
need to rotate A. One half mid, one tunnel. Sink his A, sink his A. Jeg vet ikke å ta sømme da. Jeg gidder ikke å ikke ta sømme ut. One of these behind you? Hva har jeg på med flashen her? Unnskyld. You Mario bro. Easy, easy, easy. I'll go, I'll go. Oh, thank you. Top mid, top. Hi, me, hi, me. Lower. Swing B. B? Yeah. There's no need to hunt him. Yeah, it's the last round. It's the last round, don't hunt. Where? Han får det til da. Vi er der liksom. Nice. Ah, my dolphin! Du må ta av pimpling, men det er viktig. AVP! AVP! Godt ha, for jeg springer. Har jeg raffuset av bomben, så jeg har fått ramme i fi. Ja, har jeg... Det er greit, jeg slår ikke av mye enkelt i. Å nei, gå og spille baner. Jeg har vært dritt, unge. Jeg hater baner. I will smoke. Follow me. No. Lucky store du inn. One window. Tunnel. One tunnel. Oh my god, don't peek. Tunnel is very low. Don't peek. Men jeg har jo ikke den passet, eller? Hæ? Hello. Jeg var noe burst den her. Nice. Bullshit. Altså, tar den ikke på ue... Fucking silent, jeg får vink hent. Jeg kaller den der the burst to the play. To the play. Nei! Jævla fuckies. Tunnel. Det er mest fuckies det kunne komme. Bli med bare, everybody just shoot to double doors. Bli med bare, rekke en annen double door. Du vil gå gjennom double doors, ok. Let's kill them from here to mid, ok, friends? It's pushing me. 9 kills. Excuse me? Sorry, mate. Jeg går att med teammateen min, det er at den teammateen min går att med en enemy. Jeg bare chiller. Oi, den er... Smokken er sykt balle. Den var balle, sier du? Ja.
Hvorfor er den på fight borte der, min Mac 10? Everywhere. Han kunne blitt drept på meg, og så kunne han blitt tatt defuser, for det er ingen av bomber. Hæ? Ingen av bomber, han kunne blitt tatt den fyren der, og det gått til defuser der. Go vi. Skal du bli med å drepe den fra mid? Da må vi fortsette å pikke. Ja, da skulle jeg gått AP med meg. Jeg er med AK, det er content. Ok. Jeg tror ikke det er så mye content, men jeg gjør. Kom den! Nei, ikke kontent. Evig døv. Alt for døven. Evig døv. Åndelig døv. Er du døv, eller er du døv? Sure. Ikke døv. Why? Jeg vet ikke hva som er du. We might have op. Content, bro! Mad content, bro. Maybe one pit. Up. Go along. I watch your back. Hvis du server inn med meg, så kommer du til å dø. Don't die, don't die, I'm going in short. Very short, very short. Content, please. One CT. Step above. One side. Takk for engere. Look at that AK though. It is a very nice blue. Plan for Elon, plan for Elon. Good game bro. Good game bro. Shot. Nice. Offrer alt. Alt for Sverige. Offrer alt. Om vi må. Nei. Jeg skal legge meg nå. Så gi meg morgenen når Selina er på jobb. Sure. Nei, dude. Sånn. Goodbye. Du? Ja. Kom.